Ole Alexander Nilsen. Lars-Erik Eriksen. I første omgang. Alexander Kronstad. Tormod Svarkedal. Og han hadde 64 meter i første omgang. Han var altså en meter lengre. Petter Skive. Kameraten hoppet 67, så. Og det er nummer 31. Ragnar Hansen, Byås nederslag, Team Sør-Trøndelag. Han hadde 58 i første. Jostein Lo. Første omgang. Ola Hagen Dahl. Omgang. Espen Olsby. Tommy Fjellberg i 14-årsklassen hopper nå. Han er også i 14-årsklassen. Engraslia. Daniel André Tande. 71,5 i første omgang. Jonas Køyen Øvregård. På 73 for å vinne klassen, vil jeg tro. Lorenz Vandeberg. Kan du nå klare?